Her er falsk ID-hunden Tutta, som finner kunder som ikke er gamle nok. Tutta har lært opp til å lukte på stresshormoner, høye verdier av stresshormoner. Og skal jo da lukte på en måte om ungdommer bruker falsk legitimasjon. For det er sånn at hvis du lyver eller gjør noe ulovlig, så vil kroppen din skille ut stresshormonet, selv om du kanskje ser helt kald og glatt ut på utsiden, så greier ikke kroppen din å lyve det. Så langt har Tutta bare vist seg som en plakat ved kassen, men fredag kom hun til Hamar. Jo, dette her er jo den siste av Vinmonopolets kampanjer for å bevisstgjøre ungdom for hva som kan skje hvis en langer, eller i dette tilfellet her, bruker falsk legitimasjon. Falsk legitimasjon er straffbart for norsk lov, og har en strafferamme på 5 måneder og bøter. Samtidig så kan det få litt galt i konsekvenser, ting som ikke så tenker på i hverdagen. Sånn som at det gjør det vanskelig å komme inn på forsvarets skoler og politihøgskole, samt at det skaper problemer med å komme inn i Australia og USA. Det er noe som jeg tror mange ungdommer ikke er bevisst på. Hvor stikker en på å finne de riktige personene? Det, så langt så har jeg hatt 100% treff. Hvordan reagerer kundene på hunden da? Det er veldig positivt. De fleste vil hilse og synes du er pen og søt. Og du er jo veldig sosial, og så synes jeg er veldig stas å få litt oppmerksomhet hunden også. Det er jo veldig spesielt da. Det er vel bra, egentlig. Disse kundene er gamle nok, men la oss se hva som skjer når Tutta får lov til å prøve seg først en gang uten et preparat som fremkaller stress, og så et med. Det kommer. Flink visk. Her markerer Tutta rett. Nå er den.